Gutter, jeg har med en del småtteri til dere. Jeg må si at jeg ble en del overrasket her når jeg fikk tilsendt det her. Det da faktisk en sølvplate for en samleplate som de har gitt ut. Den har solgt 10 000 eksemplarer da 10-15 år etter at de flyttet. Det ser jeg på som et... Ja, vil du ha den? Det ser jeg på som et tegn på at de kanskje burde spille igjen. Begynn på. Men så er de fra Hammerfest. Hva betyr det for dere? Nei, vi er jo født der da. Det kan vi liksom ikke gjøre noe med. Vi er jo veldig glad i byen vår. Ja, men det er jo mange som jeg mener ville ha forandret dialekt og alt mye sånn. Men de står og skryter av det. Nei, men vi har levd av det. Vi har levd av dialekten vår. Ja. Hva du har der? Nei, jeg skjønner, det er nysgjerrig. Dette er en ærespris fra Hammerfest kommune, som helser sine bysbarn Tore Hansen, Finn Remen, Kjell Arnesen, Rune Akselsen og Jimmy Iversen, og takker for innsatsen som musikalsk ambassadør i en årrekke i alle kanter av landet. De leier seg for at de ikke har hedret dere før. Hilsen, Tormod Bartholsen, ordfører. Yes. Vær så god. Hvordan føles det å spille sammen igjen da? Det høres jo ut som de har nettopp flyttet i. Ja, det er som å sykle, vet du. Ja. Det er jo kjempetrivelig. Trives og koser oss. Driver du å spille gjennom min? Nei. Hva er det med? Jeg driver med sånn inneklima.
Inneklima? Ja. Hva synes du om klima her da? Jeg synes det var bra i begynnelsen. Og du, hva du driver på med? Jeg er motør på Hamfest Steinverk. Ja. Og så spiller vi på siden. Ja. Hva heter orkestret da, kanskje? Det heter Friends. Før 12. Det var litt reklame. Ja, Friends, ja. Før 12 og etter 12 Unfriends. Neida, vi er gode venner. Ja, ja, du er den eneste som er blitt igjen i Hammerfest. Ja. Hvorfor bor ikke du i Hammerfest da? Ja, jeg vet ikke. Kanskje det jeg driver på med gjør sånn at det er litt vanskelig for meg å kanskje bo i Hammerfest på grunn av både avstander og telefonregninger. Hva du driver på med? Jeg driver på å sørge for at når artister er på turnéer og sånn, at de har spillejobber, så sørger jeg for at kontraktene deres og det juridiske er i orden. Mm. Det hørtes veldig fint ut. Spiller du noe mye? Nei. Hva du driver på med? Lite jeg i postverket og bor i Oslo. Ja. Åh, det var flere fra postverket. Ja, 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 ja. Men, Onsa-post. Hvor var den tiden med Unit 5? De var jo mektig populær. Ja, vi var vist det. Ja, savner du det? Ja, jeg gjør det. Ja. Veldig gøy å treffes. Hva du savner da? Det er jo samholdet og vennskapet. Og vi må jo røpe en ting. Du er vel litt fra Hammerfest, du? Fra Mo i Rana. Ja. Hva du driver på med? Nei, jeg prøver å bli noe stort. Ja. Begynt på skole. Og du skal begynne på skole, ja? Ha begynt på skole, ja. Så. Men hvordan blir det nå med Unit 5? Kommer du til å fortsette etter det her, tror du? Orker jeg får si som en annen stor, ikke en annen stor, men en stor. Oi, oi, oi. Ah, ja. Bare si. Jeg bare ser det. Ja. Det var jo en, det var en beskjedenhet, en dyd, ja. Nei, det var en liten spøk, men han sa det. Jeg skal ikke si hvem det var, men han sa, hvis det er litt flukt over honoraret, så gjør jeg det gjerne. Kan vi kalle dere for et danseband? Nei, nå spiller vi jo ikke i det hele tatt. Nei, men var det et danseband? Ja, vi spilte jo til dans, men vi ja, men bodde. Hvordan, jeg mener, i noen tider så må de øve inn veldig mye dansetrinn og sånn. Hadde de mye sånt? Vi, nei. Ja. Nei, vi var jo glad vi fikk på skoene. Ja. Nei, for vi har funnet faktisk en video på et gammelt skap oppe av et loft. Jeg vet ikke om det har skitt den her, gutta. Jeg tror de snakker helt sant. Legg merke til. Nå skjønner du ikke om Michael Jackson har det bra. Nei, her begynner jeg å finne. Se her nå. Du, det der var helt privat. Det var veldig privat, det der. Ja, det var til eget bruk. Ja, det var til eget bruk. Kun til eget bruk. Ja, som du skjønner, så det var ikke noe dansetrupp vi er sammen med oss her i dag. Unit 5 skal spille en låt til. Den heter for han Mikkel, og han handler om også en kar fra Nord-Norge. Vær så god, Unit 5. Vi fikk en ny gutt i klassen, og vi så hva han var. Da han satt seg ned på plassen, bytte vi oss ifra. Vi så at han var same, og vi kalte han fjellfinn. Hør norske gutta og små damer, regna lappene som svinn. Eller bor dere i gamme? Er det sant at dere svelt? Hvor har du gjort du tjekk om magen? Fortell oss nu, hva har du lært? Og så var vi i gamme av noen skip og noen verd. Men da dansrevyen visste han med telt i solte streik. Plutselig blir kjentis, og nå var han allerede. Jeg kjenner han Mikkel, han en kjempegjeng.
Yeah.